dagens fangst er unnagjort. Ja, du, hva norsk kultur for det? Norsk kulturarv de som forvalter noe av det mest verdifulle vi har, historien vår. Og det ikke alltid det lønner seg, men det kan også lønne seg. Sånn at jeg blitt kjent med norsk kulturarv fra et ståsted i det kommersielle reiselivet, fordi kulturarv en veldig, veldig sterk driver i turisme, og kan representere en god verdiskapning. Kan du fortelle litt om kulturarven som reiseliv? Hvis du ser bort fra sol og strand, og det ikke akkurat en bransje vi i, selv om vi sitter her på en varm dag, så kulturarv den sterkeste driveren i reiseliv generelt. Historiske miljøer, byer, når vi reiser til storbyer, så oppsøker vi historie, museer, kulturarv. Så dette her på en måte en underliggende, veldig, veldig sterk motor i reiselivet. Og så vi litt annerledes i Norge, for vi så naturfokusert. Og derfor så har vi en typisk, en veldig sterk tendens til å undervurdere den kommersielle drivkraften i kulturarv. Og det at kulturarv en attraksjon i seg selv. Men hvis du ser mot en målgruppe innenfor det her, hvem vil du sikte mot da? Altså, som jeger så vet du at hvis du skal treffe et mål, så må du sikte deg inn. Og vi skal altså sikte oss inn på de nisjene i turismen som gir oss størst verdiskapning med et minst mulig negativt avtrykk. Og da viser det seg at de kulturturistene, kulturarvsturistene, legger igjen vesentlig mer penger. De kjøper mer av alt, de som interessert i kultur og kulturarv. Mer aktiviteter, løser flere billetter, bruker mer penger på mat og drikke og bor bedre. Og det så mange turister i verden at vi kan ikke ha de som representerer masse slitasje og litt penger. Vi må ha mye penger og et minst mulig avtrykk på lokalsamfunnet, slitasje på kulturminner og også CO2. Det bedre at vi, hvis vi skal ha en amerikaner hit, så det bedre at han 10 dager enn 2. Så vi må velge de som gir en optimal verdiskapning sett opp mot slitasje. Ja, så du ville på en måte forsvare en amerikaner i følte klimapolitikken så lenge han lenge? Ja, jeg synes vi må sette verdiskapning direkte opp mot klimaavtrykk. Og så kan vi komme et stykke på vei. De lange flyreisene problematiske. Men jo lenger du blir, jo større verdiskapning kan du fordele den klimaeffekten av. Og det en av de jobbene vi må gjøre. Vi må spisse oss mye mer, og så må vi ikke jobbe så mye med å ta den delen av turisme som representerer mye people pollution, slitasje, og et høyt CO2-utslipp per omsatte krone. Den turismen mener jeg at vi trygt kan velge bort. Når var det du ble jeger da? Jeg var voksen, men jeg har alltid vært fisker. Ja. Men for meg så var jakt veldig, veldig appellerende. For jeg liker å drive med aktiviteter i naturen, og jeg veldig glad i og opptatt av hund. Mm. Det noen som synes det litt varmt her i dag. Ja. Sånn at for meg så jakt, det en mulighet til å gå inn i naturen på en mer intens måte. Og så liker jeg veldig godt å høste fra naturen. Og viltkjøtt, jeg prøver å ikke kjøpe kjøtt fra industrilandbruk. Og viltkjøtt økologisk, og det fra dyr som har hatt det bra når vi klarer å forvalte viltet på en fornuftig måte. Så vilt har mye til felles med kulturarv. Det må forvaltes, og vi kan bruke det, men på en gjennomtenkt måte. Hvordan tenker du om mat og reiseliv? Mat også mye, mye større enn vi har trodd. Jeg satt og forberedte presentasjonen min, så fjernet jeg nesten. Altså, mat blitt nesten like viktig for profileringen av Røros som kulturarven, og nå fjernet jeg nesten. Nå det at Røros sett på som Norges lokalmathovedstad, det gir oss nesten like mye synlighet, kanskje vel så mye i perioder, som det at vi et verdensarvsted. Og verdensarven, kulturarven, ligger i bånd. For hele mattradisjonen på Røros, lokalmaten på Røros, handler om kulturarven. Det var forsyningslinjene til stedet, konservering, tillagingsmetoden i dette stedet som var bygd opp på grunn av en gruve. Sånn at dette her henger sammen som hånd i hanske. Vi klarer å generere en mye høyere økonomisk omsetning rundt en turist når vi tilbyr god lokalmat. For da har vi en mye høyere verdiskapning per kilo og liter.
enten det øl eller kjøtt eller hva det vi serverer. Hvordan tenker du om formidlingen av samspillet mellom natur og kultur I Norge per I dag? Jeg synes fortsatt vi tenker for snevert. Jeg synes fortsatt at kulturfolka og matfolka blir sett på som litt sånn raringer, og så har du den ordentlige volumturismen. Men det en veldig stor endring. Og det så jeg I dag, hvor Riksantikvaren åpnet seminaret med å være tydelig på at de har sett hvor stor betydning kulturarv og kulturminner har I verdiskapning I reiselivet. Og så likte jeg veldig godt at statssekretæren I Miljøverndepartementet snakket om tåleevne og hvilken turisme vi skal ha, og hvordan vi skaper turisme, verdier I turisme, med naturen og naturarven og kulturarven som innsatsfaktorer. Så jeg føler ikke at jeg så veldig alene å snakke om dette lenger. Da jeg begynte for en del år siden, så var vi ikke så mange. Men dette det mange som har skjønt, og I hvert fall her, når det norsk kulturarv som inviterer. Men hva det som driver deg da, for å jobbe med det her? Det følelsen av å jobbe med noe som betyr noe, noe autentisk, noe du kan lære av. Jeg var på Brekken utenfor Røros nå I går, og der har lokale krefter klart å ta vare på matarven. Det de gamle ferdagsgarene, det var der hvor lastkjørerne stoppet. Det å se et ungt par som overtar en sånn gård, og som går på å føre det tilbake til å være et gjestgiveri, sånn som det har vært før, det så inspirerende. Og den historiefortellingen vi fikk der, det genererer minner og gode følelser og en forståelse for hvordan folk har overlevd I tidligere tider, og det historiefortelling som jeg vet at vi kan leve av. Du så bra, det var dagens fangst! Ja! Du, altså, tenker du på med det å fange din egen mat, eller jakte din egen mat? Jeg veldig opptatt av å vite hvor maten kommer fra. Det ser jeg også en veldig sterk samfunnstrend. Så det at viltet godt forvaltet, at det økologisk, at vi tar vare på alt. Den her, den må man nesten henge tilbake på veggen da. Det en del av norsk kulturarv. Det det. Vi har vært det. Vi befolket dette landet fordi vi kom og fulgte etter villrein. Så når jeg jakter rein, så føler jeg egentlig at jeg står I en 10.000 år gammel historie. Ikke det spesielt å være en del av de lange linjene? Ja. Det det. Veldig spesielt å stå. Vi har jo de gamle boggåstellene på Hardangervidda. Og vi vet at de eldste sporene til menneskene 8000 år kanskje. Så vet at her har det stått jegere og sankere og fiskere I mange tusen år. Og da tenker jeg hva slags ansvar det å forvalte denne naturen. Da kan vi ikke ødelegge den på en generasjon eller to. Og det jo det samme med kulturarven. Altså dette her må vi overlate til de som kommer etter oss. Ja. Og det spennende, det med kulturarv og fremtid. Hva tenker du om det? Jeg tror vi på riktig vei, og jeg tror den type arbeid som vi har gjort her I dag, beskrive hvorfor dette har en verdi. Vi tar ikke vare på dette fordi at det skal ligge dødt, fordi det skal ligge brakk. Vi tar vare på det fordi at vi ønsker å leve I og bruke disse miljøene, fordi vi ønsker å forstå historien til gjenstandene. Da tror jeg det lyst for kulturarven, for når vern og det tar vare på ting blir sett på som en død hånd, da det mer motstand. Så jeg tror vi på vei I riktig retning med kulturarvsforvaltningen. Så bra. Vern gjennom bruk. Vern gjennom bruk, rett og slett.